Dette en hyllest til norske bønder som sliter og jobber på marked og I fjøs. For at dere setter ost, melk, brød, kjøtt og poteter på bordet mitt. For at dere gidder å jobbe 7 dager I uken, året rundt. For at dere orker å stå opp grytidlig hver dag, og for at dere jobber om nettene under kalvingen og lammingen. For at dere tar vare på kulturlandskapet vårt og ikke lar landet gro igjen. For at dere biter dere fast, selv om lønna dårlig. For at dere står I stormen og klager på matpriser. Takk for at dere holder meg I livet, og takk for maten.